Jeg vil først få benytte anledningen til å takke Etnedal historielag, som har fått i stand dette flotte krigsminnestedet her ved Høljarast. Det gleder meg at det er så mange besøkende her på krigsminnestedet. Det er en helt spesiell stemning her ved elva og det trange juvet. En kan så levende forestille seg den dramatikken som utspilte seg her i aprildagen for over 80 år siden, når tyske tropper nådde Etnedals grenser. Det var harde kamphandlinger her 23. og 24. april 1940. Norske soldater sprengte brua for å forhindre og forsinke fiendens fremrykning. Der lyktes de med. Og de holdt stillingen en hel natt. Den norske stillingen ble etter hvert satt under kraftig ild av mitraljøser, bombekastere og artilleri. Et tysk geværkompani klarte å krysse elveisen lenger ned og presse etter hvert den norske stillingen nordover enn nordmannen falt her ved Høljarast. Gratulerer med dagen! I dag feirer vi frigjøringsdagen. Vi feirer vår frihet, og vi hedrer alle norske veteraner. I år er det også frigjøringsjubileum. 75 år er gått siden frigjøringen etter 2. verdenskrig. Og den 8. mai i 1945 var det slik glede å spore i vårt land som vanskelig kan beskrives med ord. I 5 lange, tunge år var landet vårt okkupert. Den 8. mai var endelig den tyske kapitulasjonen et faktum. Det er sterkt å høre historier ifra krigen. Mange av oss som ikke selv opplevde krigen, har vokst opp med foreldre, besteforeldre og andre som har fortalt hva de opplevde, om hva krigen gjorde og hva krigen tok. De beskriver frykt og redsel, ja, og avmakt, men også et stort heltemot og samhold. Vi kjenner den dag i dag på en djup respekt og takknemlighet overfor alle som bidrog i kampen til at Norge igjen ble en fri nasjon. Og så må vi være klar over at det var ikke bare soldater og uniformerte, men også sivile risikerte livet sitt for å bidra i kampen mot okkupantene. Hjemmestyrkene, gutta på skauen, hadde en vesentlig rolle i motstandsarbeidet. Deres innsats for å sikre vår felles frihet skal heller ikke på noen måte glemmes. Hjemmestyrkene, det var en fulldrevet hær i vindjakke og nikkers, bygd opp i krigens Norge til tross for Nazi-Tysklands hemmelige politi, Gestapos vold og terror. Gjennom historier, bøker, filmer og annen dokumentasjon kan vi ane konturen til hva krig er. Krig medfører først og fremst en stor sorg. Krig betyr at konflikt har eskalert til væpnet konflikt. 2. verdenskrig kan ha krevd så mye som 70 millioner ofre. Krig er sorg. Krig er alvor. Krig er krise. Krig er bare krig. Og vi skal i denne forbindelse, også i vår nåtid,
sende en tanke til våre flyktninger som har flyktet nettopp ifra krig og konflikt. Ikke minst mange av våre flyktninger forstår i høyeste grad hva krig er. De har opplevd det selv. Men det motsatte av krig, det er fred og det er frihet. Men fred og frihet, det er ingen selvfølge. Vi må holde historien ved like. Vi må fortelle videre til våre etterkommere, slik at historien ikke blir glemt. Vi må aldri glemme. Og vi skal takke hver dag for den friheten som vi har. I etterkrigstida og fram til i dag så har vi fjernet oss mer og mer ifra tanken om krig i vår del av verden. Men det er svært viktig at også de kommende generasjoner får med seg den dyrekjøpte erfaringen ifra andre verdenskrig. Slik at vi alle forstår hva det vil si å være et fritt land. Bygd på demokratiske prinsipper, folkestyre, menneskeverd, menneskerettigheter. Det er rørende å høre beretninger om senvinteren 1945. Når vinter så smått vart til vår. Når stormakten Tyskland, verdens største hærmakt, som hadde okkupert vårt land, for hver dag som gikk vart svakere og nærme seg kapitulasjon. Som en Rolf Tidemannsen her i Etnedal har beskrivet 8. mai. Det er gledesrus. De ble beruset og leine til glede og lettelse over at krigen endelig var over. Og at Norge igjen var et fritt land. Krigsfanger fra Grini kom hemmet. Det samme gjorde etter hvert mange av de norske soldatene. Kong Håkon den 7. og kronprinsfamilien vendte hemmet til Norge den 7. juni 1945. Det var jubelbrus over hele vårt elskede land. Jeg har lagt ned en krans her i dag. Og en krans, det er et evighetssymbol. Og kransen, det er da følgelig et symbol på vår endeløse takknemlighet for friheten og den djupeste respekt for de som kjempet og de som falt for vår frihet.